Mange pasienter med atopisk eksem blir bedre på sommerhalvåret. Og det er fordi at solen har en antiinflammatorisk effekt på huden, det vil si at den reduserer betennelse i huden, og dermed da reduserer eksem. Pasienter med atopisk eksem kan for eksempel oppholde seg i skyggen, man kan bruke klær til å beskytte seg, man kan bruke hodeplagg som caps eller hatt, eller man kan bruke solkrem. For pasienter med atopisk eksem anbefales ofte noe som kalles for hypoallergen solkrem, det vil si solkrem som har minst mulig av innholdsstoffer eller konserveringsmidler. Og dette fordi at solkremen skal irritere minst mulig av den atopiske huden.